har en liten temperaturökning idag. Vi har 0 grader, litt annerledes vind, men ingenting å bekymre seg over. Hold deg her med oss på Radio Solvær for flere oppdateringer. Om du ikke har forlatt denne sendagen, så kan du pakke bagasjen din, ta med lua di og starte. Hvorfor ikke starte eventyret i dag? Du kan bare angre på det du ikke har gjort.